this club. Jeg er Sofie, og dette det Club. Hvis du elsker Soiluna like mye som jeg gjør, er jeg sikker på at du har skikkelig gira på å prøve rulleskytter selv. Jeg mener, når du ser Luna og vennene hennes, ser det utrolig morsomt ut. Men det er ikke så lett som du får det til å se ut som. Jeg tenkte derfor å gi deg noen råd for å komme i gang med rulleskytterkarrieren din. Det første du trenger er riktig sett med utstyr, selvfølgelig. Det finnes en mengde forskjellige rulleskytter å velge fra. Kunstløpere bruker rulleskytter som disse, som er laget av tjukk lær og går over ankelen som en støvlet. Dette gir kunstløperen støtte under hopp, spinn og ankelgreier. Det finnes også gøyene og fargerike skøyter såsom disse. De er ganske like, men vanligvis laget av stoff. De er mer behagelige og bra dersom du ser etter et stilig par å starte med. Jeg tror du også vil se folk som kanskje går med rulleskøyter som ligner med på joggesko, hvis de brukes i hockey og rulleskøyterløp. De lar deg bøye ankelen enda mer, som er viktig for å gå fort og snu raskt. Jeg tror vi må øve en god del før vi på det nivået. Det er helt klart veldig viktig med sikkerheten når du går på skøyter, så skaff deg beskyttelse. Få tak i kne, albue og håndledsbeskyttere. Hvis du vil være skikkelig kreativ, kan du prøve å finne i forskjellige farger for å matche ansiktet ditt. Deretter fullfører du det hele med en hjelm. Når du har funnet de perfekte skøytene og riktig sett med utstyr, er du klar for å gå på rulleskøyter. Å lære å gå på rulleskøyter er nesten akkurat det samme som å lære seg å sykle. Du må aller først finne balansen. Først, hold knærne dine bøyd mens du skøyter. Strekk så armene ut foran deg og led deg litt fremover. Til slutt, slapp av. Hvis du er anspent, kommer det til å være mye vanskeligere å holde balansen eller finne fremtiden igjen. Nå ja, og så stille er ikke gøy nok. Vi må begynne å bevege oss. For å gjøre det må du flytte vekten din lett fra skøyte til skøyte ved å løfte føttene bittelitt. Hvis du gjør det riktig, vil du merke at du begynner å gå fremover. Når du er klar for det, begynn å gjøre bevegelsen litt fortere og gradvis snu tærne dine utover så føttene står i en V-posisjon. Når du blir bedre og bedre, kan du begynne å glide og bruke lengre tid på hver. Hvis du sliter med å holde balansen mens du går fremover, kan du spørre en forelder eller venn om å gå ved siden av og holde hånden din. Og husk å velge en plass det er trygt og flatt å skøyte på. Akkurat sånn. Da får jeg til å bli en mester i rulleskøyting. Eller kanskje ikke helt enda. Vi har jo nettopp begynt. Vi vet hvordan man ruller fremover. Men vi kan jo ikke fortsette å rulle for alltid. For å stoppe er den enkleste måten å sette en fot bak deg, så tåstopper en skrap mot bakken. Husk å holde armene strakt foran deg og knærne bøyd, så du holder balansen. En annen måte å stoppe på er å bruke T-posisjonen. Denne er også veldig enkel for å hjelpe deg med å holde balansen. Putt hælen til den ene foten på innsiden til den andre foten. Denne posisjonen vil også stoppe deg fra å rulle unna dersom du vil stå stille. Uansett hvor god balanse du har, kommer du sikkert til å velte på et eller annet tidspunkt. Men det går helt fint. Dersom du merker at du mister balansen, stopp på skøyt. Bøy deg mer i knærne og pass på å strekke armene godt ut foran deg og lend deg litt fremover. Og slapp av! Å lære å gå på rulleskøyter handler også om å lære seg å falle. Det er en del av prosessen. Prøv å bøye knærne så du huker deg forsiktig ned. Og om du merker at du faller fremover, strekk armene ut foran deg og ta imot. Men om du merker at du faller bakover, fall på rumpa di. Igjen, det er viktig å ha skikkelig beskyttelse når du gjør dette. Å stå på rulleskøyter kan være supergøy, men en annen ting jeg gleder meg til er å finne det perfekte antrekket av meg. Du kan dekorere skøytene dine med gøyale klistermerker, fargerike spoleser og store leggevarmere. Men ikke klistre klistermerker på hjelmen din, for det kan føre til at den ikke fungerer som den skal. Jeg er skikkelig gira på å gå ut og prøve ut noen av de nye tingene vi har lært i dag. Og hvem vet, kanskje vi blir like flinke som Luna og vennene hennes Isa og Luna. Uansett, tusen takk for at du stoppet Club. Jeg er Sofie, og vi ses snart igjen. Ha det!